lagde du-du-du-du-du-du-du. Hei! Det er godt for deg. Jeg kjeder meg. Jeg har lyst til å være på kino. Jeg kan ikke. Jeg skal møte Lovebug, Alexandra, eller begge. Jeg skal fortelle dem om mine ideer og få respons. Kan du ikke prøve meg, ja? Fatter, no offense, altså, men... Sånn som jeg ser det akkurat nå, så står du liksom med ene beinet i grava. Jeg trenger folk med fres! Du, den sanne lykke finner man kun ved å tilpasse seg livets faser, sånn som den gjør med årstidene. Det var et bevinget ord. Vil du høre flere? Ja. Har du flere? Se, skal jeg finne visdomsordene? En sann venn bidrar 1000 ganger mer til vår lykke enn 1000 fiender til vår ulykke. Vennskap er uendelig mye bedre enn vennlighet. Fatter, vennskap er kjærlighetens forspill. Brett ut øra, du må komme deg ut og møte andre folk. Det finnes ingen fremmede, kun mennesker du ikke kjenner. Det der er noe sentimentalt vås. No man is an island. Oi, har du plugget på engelsklosen dine nå? Du forbereder deg på å møte han Johnny Depp. Tulling! Kjære Lovebug. Lovebug? Men er ikke det her skriften til Alexandra? Kjære Lovebug, det nærmer seg vårt hemmelige møte. Jeg gleder meg som et lite barn. Det skal bli spennende å se hva vi får ut av det. PS, ikke si noe til Lotte Li. CS, hilsen Alexandra. Og så Alexandra, min beste venninne. Hater Alexandra. Du skal aldri mer snakke med de faksene her. Jeg skulle aldri tatt imot. Hun liker meg ikke, og jeg liker ikke henne. Jeg har aldri likt henne egentlig. Vennskapsbånd. Jeg er sikker på hun ga det til meg bare for at hun ville at jeg skulle bli sint. Hun liker å såre andre mennesker. Skal vente seg at hun kommer ikke til å få noen venner til slutt. Det håper jeg også, for jeg hater henne. Jeg hater Alexandra. Hater Alexandra. Kanskje jeg skal leie en torpedo? Eller kanskje jeg skal sende en brevbombe? Kanskje det, kanskje? Eller kanskje jeg skal ta en hevn som virkelig svir? Kanskje jeg skal fortelle Elisabeth at Alexandra sier at hun har en bælfeit rumpe? Kanskje det, kanskje? Eller kanskje jeg skal arrangere en klassefest hvor alle blir bedt utenom Alexandra? Kanskje det, kanskje? Eller kanskje jeg skal fortelle Even at Alexandra rota med den nye kjæresten sin før de gjorde slutt. Kanskje det, kanskje? Eller kanskje jeg skal late som jeg er Alexandra og bestille masse kinky varer fra sånn sexshoppe. Du vet, sånn som man får bestilt på postordre. Kanskje det, kanskje? Woman is the nigger of the world. Man blir født som en dørmatte. En dørmatte som folk tråkker på når de tørker av seg på beina. Man blir født med blødende sår som gråter en gang i måneden. Og man blir lært opp til å ta imot slagene og sparkene. Og man skal alltid være snill mot andre. Men man skal aldri forvente at de skal være snill mot deg. Livet lukter rottepiss. Spesielt når det er lørdag. Man ikke har en kjeft å snakke med. Det føles ut som å sitte alene på julaften. Ok, da stikker jeg på kino. Jeg er i ensom majones. Hvis du trenger en venn, kjøp en hund.